Ja, men jeg er jo ikke sminke på meg noen ting, jeg. Nei, det er ikke noe. Nei, ja. Han da. Ja, hei. Hei. Nå har vi lagt inn designet og headeren. Håper dere er fornøyd med det. Ja. I dag så har vi plukket rips og lagt sånn rips-syltetøy-greie. Ja, som vi har spist på. Det var kjempebra. Og så har vi vært ute på jobbtur. Og dere lurer helt sikkert på hvorfor jeg liksom er så hvit. Cirkus Eliassen. Ja, ok, nei. Alle lurer sikkert, eller folk lurer sikkert på hvorfor jeg er så hvit, liksom. Her. Det er fordi jeg ikke har sminke på. Jeg har ikke lyst til å vise meg frem til noe sminke, så... I hvert fall. Det er bare sola som dekker, så... Ja. Men bare unnskyld meg litt, jeg er nødt til å ta en liten pause. Hva var det du sa nå? Cirkus Eliassen. Med CL S. S. Sånn. Ja. Sånn. Og dette her er Kines stesøster. Sånn. Og så står hennes. Sånn. Ja, sikkert. Det går med sang, for eksempel. Jeg skriver på en måte. Ja, så... Gi fast i for sola mi. Ja. Hva skal man si? Jo, Neste sommer. Hva er det lyst? Ja. Neste sommer. Neste sommer. Kanskje Ok, så... Ja, så vi liksom på kommentarene at, og så stod det liksom om vi kunne komme med noen sånn tips med mascara fra Bønne eller et eller annet. Det stod ifra... Kanskje to i-er. Ja. Det var ifra... Bøen. Det var fra Bøen, ja. Og hva har du tenkt å gi som mascara-tips? Ja, vi kan ta det senere. Det er liksom... Det er mye lettere med ikke søle utenfor hvis at du tar... Liksom, hvis at du mascaraen liksom på vipper her, og så bare ruller du den forsiktig opp, sånn at det ikke kommer inntil. Så sitter du og ruller den forsiktig og ruller den her. Da kommer det ikke utenfor, og det ser bra ut. Og vi kan sikkert ta det med i en sminkevideo en gang. Ja, så vi får liksom se det. Ja. Det kommer kanskje et skriveinnlegg litt senere i dag. Så da snakkes vi bare da. Ha det!